Du kan veldig mye om reinen etter at han har blitt kjøtt. Ja, vi prøver det. Det er jo et helt unikt dyr. Det lever blant stein og is og i høgfjellet og får et fantastisk bra kjøtt. På Besheimbjørn, hva er det du gjør med skrotten når han kommer inn der? Nei, altså, vi bruker jo hele dyret, og det er jo det som er viktig for oss. Så vi koker kraft, vi tenker vare på alle stykningsdeler som vi kan. Vi lager leverpostei, lager eget tørka kjøtt, så jeg utnytter lunge på dyret, for jeg bruker lunge når jeg lager tørka kjøtt. Det er en egen prosess. Jeg lager reinsrull, jeg lager skav, jeg lager vanlig grytekjøtt, jeg lager nakken, koker jeg, og tilsett litt spekk, og så lager jeg det som en julesylte. Jeg har en del sånne spesialprodukt. Det er ikke helt som Eivind Hellstrøm på Finnmarksvidda at hele dyret ble kokt. Nei, men Eivind Helland ville jo ikke det. Men det var jo sammen som ville det. Og jeg skjønner jo deres måte å lage mat på. Og vi gjør litt det samme her nå. Jeg lager jo all maten til de som er på slakting. Og i går hadde jeg kokkjøtt, og der ble ytrefileten, indrefileten og låret kokt. Og så er det morr i dag, og nå har jeg vært levert suppe til ja, sikkert 70 personer. For den som ikke kan partere, ikke kan stelle et slakt, hva har du å si til de? At de har meldet seg på kurs. Det er lurt. Jeg kjører kurs to ganger i året, stort sett i februar, og nå første veka i oktober. Så er det der prater vi mye om stykningsdeler, alle får prøve å skjære, vi prater om kniv, vi prater om sliping, mørning og ja, litt artige produkter vi kan lage da.